Ok, da det pappa forteller igjen, og jeg kommer til å si noen ord om konflikter og om barn, og så kommer jeg til å si litt grann om at det trengs et lite skifte i perspektiv. Det vel måten å si det på. Hvis vi tar utgangspunkt i barnets perspektiv, så kan man si at relasjonen til foreldrene et mål på livskvaliteten. Og betyr veldig mye for barnet. Og det jo fullt mulig å se for seg at du har en veldig dårlig relasjon foreldrene imellom, men at barnet har en god relasjon til begge to, for seg. Og hvis man da tenker seg at forholdet til pappa omtrent like bra som forholdet til mamma, så kan man jo gi 50 poeng da, til dette her, og så kan man si at livskvalitet lik relasjonskvalitet, og i dette tilfellet 50 pluss 50 lik 100. Sånn synes jeg det kanskje kan være rimelig å se det. Og så det jo da sånn at mange barn opplever konfliktfylte relasjoner foreldrene imellom. Det jo derfor vi har så mange skilsmisser. Det jo at man har konflikter der, så barnet her. Og da det sånn at i et feministisk perspektiv så ser man på det på den måten her. Altså her har man da det feminine offeret, og her har man den maskuline overgriperen. Det den fella mange av de offentlige tjenestene faller i veldig fort. Min påstand det at man bør se det sånn. At det selve konflikten som overgriperen, og at offeret barnet. Det tror jeg stemmer i veldig mange tilfeller, at det nok et bedre bilde på det enn at man diskuterer det klassiske perspektivet her oppe, for da mister man blikket på barna, og så blir det en diskusjon for eller mot mamma, eller for eller mot pappa, og det skygger over muligheten for å faktisk løse opp i dette her til barnas beste. Så hvis man har da identifisert at konflikten overgriperen, og barna offerne, så ville det jo da vært rimelig da, å spørre seg sånn, hva handler konflikten om, for det første,
Og det neste jo da hva driver konflikten fram? Og når man har spurt seg de to spørsmålene, så blir det da det neste, altså hvilke tiltak kan dempe konflikten? Og det jo da typisk spørsmål som både familievern og barnevern nødt for å stille seg. Og når man har gjort det, så det neste man må gjøre, det å sette makt bak kravene. Men dessverre så det sånn at mamma i utgangspunktet definert som den svake part, og systemene kvier seg voldsomt for å presse mamma hvis det hun som driver konflikten. Og det henger jo da sammen med at man har dette feministperspektivet på det, som jeg mener veldig utdatert. Det ikke relevant. Og jeg mener at det beste for barna, det at vi får en reell likestilling mellom kjønnene, og at dette gjennomsyrer det norske systemets behandling av sånne type saker. Og det var dette igjen.